Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Ultimate. Vi fortsetter på Classic Mode med de forskjellige karakterene, og i denne videoen så skal vi spille som Pichu. Og ifølge spillet så sto det nå i forrige video at vi hadde unlocket alle fighterne, men det tviler jeg på. Vi mangler Mii-fighteren blant annet. Jeg vet ikke om det er ikke mulig å ta Classic Mode med de, jeg trodde det var det, men det er flere karakterer vi savner her også, men vi får se. Vi skal i hvert fall fullføre Classic Mode med Pichu, og så får vi se om vi møter en challenge etter det. Hvis ikke så må jeg sjekke hva jeg er nødt til å gjøre for å få en lock av resten, for det er definitivt flere. Vi har jo flere karakterer å spille som. Vi har Pichu nå, og så har vi fra Inkling og bort til Incineroar, som ikke vi har fullført enda, så vi har fortsatt flere Classic Modes å spille. Vi ser hvilke skin skal jeg ta. Team Aqua. Ja, vi får representere Team Aqua fra Pokémon Ruby-spillet. Ruby og Sapphire. Og Emerald. 3,5. Jigglypuff! Pichu er faen meg rask, ass. Pichu blir skadet når du bruker den, eller han, det kan hende han også. Det blir seriøst skadet når du bruker elektrisitet, jo, hva faen skjer med det? Hver gang, liksom. Det er ganske dårlig, er det ikke det? Get out of here. Get out of here. Au. Du er død da, Jigglypuff! Der! Det ble altså all den skada som Pichu fikk nå ble påført til han selv. På grunn av han brukte kreftene sine. Det er jævla dårlig, egentlig! Det er jo ikke sterkere enn Pikachu. Jeg hadde skjønt hvis elektrisitetangrep at Pichu hadde vært litt sterkere enn Pikachu, men det er jo ikke det. Det er rett og slett bare en dårligere versjon av... Det er rett og slett bare en dårligere versjon av Pikachu. Bye-bye, Squirtle. Det kan hende muligens at jeg er nødt til å fullføre challenges for å kunne knocke resten. For det er hvertfall Mii-karakterene som jeg savner. Jeg kommer ikke på noe akkurat nå, med tanke på hva annet jeg savner, men det er definitivt karakterer som mangler. Dammit! Nesten. Bitch. Wah! Ah. Boop! Ah, der ja. Go! Pikmin Doodle. Olimar, eller ja. Jeg er usikker på vanlighet, men ser du nå. Shit, det var ikke meningen. Det er seriøst dårlig at den blir skadet når den bare bruker slagene sine, altså. Nei, men nå må du slutte å sjonglere, da! Fuck's sake. Nei. Nå må du slutte å spamme. Shit. Det er Pichu er så skadet han hatt det. Boom! Det blir i hvert fall ikke skadet når den bare feirer, da. Det er da noe. Åh, det kommer med den spammeblomsten, da. Hvor lenge skal du ha den? Jeg har en venn. Helsker de! Nå har du levd for lenge, Alomar. Nå blir han tatt vekk. Han ble fucket over av mappet. Kirby og Meta Knight. Og det løfter jeg rett inn i. Tjoo! Holy shit! Blir kraftig noen... Det blir skadet bare bruker jeg angrepet der også, vet du. Det er så tåpelig. Shit. Oh, crap.
Og der er døden, ja. Det var det jeg var redd for. Jeg hadde for meg at det var en plattform der nede, men... Neida. Of course, it wasn't. Nei, men for faen da. Fuck's sake. Boop. Det blir som ikke jeg skal av det der, hvertfall. Nei. Vi har allerede dabba en gang da, så det er ikke akkurat så veldig bra, men kunne ha gjort det verre, selvfølgelig. Nesten det du må tenke hver gang, at jeg har gjort det dårlig, men jeg kunne gjort det verre. Shit. Er du også en sånn spammefyr, eller? Nice. Jeg vet ikke hva som skjedde, men han dabba i hvert fall, det er det viktigste. Nei, jeg skjønte meg ikke helt på det, altså, at det sto at jeg hadde fått tak i alle fighterne. Det kan ikke stemme. Hopp! Og se, når vi er ferdig å bruke alle, Classic, eller alle karakterene på Classic, og da må jeg muligens sjekke hva faen som skjer. Men jeg mangler jo karakterer, jo. Jeg tror ikke Mi-karakterene er... Nei, de er definitivt ikke DLC-karakterer. Så... Nei. Nice, vi rakk den. Ups. Den galaksebakgrunnen dere så i bakgrunnen der, den har jeg faktisk lyst til å ha som wallpaper på... Faktisk lyst til å ha som wallpaper på... Enten på Twitter eller bare på PC-en, liksom. Det var veldig kul. Eller en bakgrunn som er her nå. Vi har mens vi slåss mot Master Hand. Åh, bare stønna! Jeg ble alltid slappet. Oh fuck. Ah. Akkurat på vei til å komme tilbake fra når du slappet meg, så kjører du på med dem en gang. Yeah, da. Oh shit. Der var jeg i hvert fall ikke på han, da. Da blir det vel 7,1 som vi fullfører med, tenker jeg. På intensity. Akkurat 7 fikk vi. Ikke dårlig. Nå gjemmer Pichu seg inne i en eske med han Snake.
Og så er det Captain Falcon eller Wario eller et eller annet som har klart å klart å finne de. Hva faen? Ja, fikk vi Pichu Spirit. Skal vi se om vi får noe annet. Det gjør vi. Lilina. Jeg har ikke peiling på hvem det er, men nesten 1 million av buy score. Det er ikke dårlig. Power Fire Attack. Booster Fire Attack. Ja, det er fra Fire Emblem, tror jeg. Ja, det var ikke dårlig. Møtte vi ikke nye challenger? Nei. Da må jeg nesten sjekke. Altså, jeg kan sjekke sånn kjapt om de er på... Jeg tror jeg har mulighet til å spille med de på fuckings Smash, da. Så kanskje ikke har de tilgjengelig her, eller? Tar vi bare en kjapp 3-stock her, bare for å sjekke. Tilfeldig map. Det er rart at ikke de kan spille Classic. Jo da, her er de, vet du. Men kan ikke spille Classic mode med de. Ok. Nei, men da har vi faktisk alle karakterene, og da er det egentlig bare for meg å skaffe de der DLC-ene, for jeg vet at det er andre karakterer. Han Banjo-Kazooie-fyren, og han fyren fra Undertale, tror jeg. Som jeg definitivt har lyst til å skaffe. Da kan jeg skaffe de. Jeg har ikke kjøpt de tidligere, så jeg må definitivt gjøre det nå. Og vi har selvfølgelig andre karakterer som jeg også skal fullføre Classic mode med, altså disse på bånd her. Så ja, tusen takk for at dere så på, folkens. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Ultimate på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.